Med midler fra Buskerudbyen har dette flotte sykkelskuret blitt reist. Flere syklister velger i dag å parkere her, til tross for at det litt kaldt. Med hjelp fra denne lokalbefolkningen skal du i dag finne ut av hvor er jeg? Gi et lite hint, hvor er vi nå? Nå er vi... Nei, det, men det er ikke et hint. Uten å si hvor vi er, kan du gi et hint om hvor vi er? Ja, vi er... Nei, det, men det er jo ikke... Da sa du det litt for tydelig. Å, faen, å ja. Og uten å si hvor vi er, kan dere gi noen hint om hvor vi er? Høybaks konditori. Ja, men vi kan jo ikke si plassen. Det er tippeplassen for... Ja, nå sa du for så vidt ordet igjen, men vi prøver en ny igjen. Herregud, hvor vanskelig du var, ja. Jeg visste ikke at du var så vanskelig. Nei, det visste ikke jeg selv heller før jeg kom hit. Bruk de små grå, finn ut av hvor er jeg og det flotte sykkelskuret i dag. Ja, sykkelskuret er her hele tiden.